Jeg går en dagen et sommer. Nå vi at vi en sending fra Iktus. Og det en glede å kunne være sammen med tykken og ødlån her i det. Og for den skal eisne om kvaldet, og dette vil eisne sendt om kvaldene. Jeg vil huske meg i det affære at hos jeg synder om Filippe-brevet. Jeg vet ikke hvordan lengt det kommer. Det må jeg så bare gjerne med til om som tog fer. Og det det som jeg husker, og jeg vanlig at det kan være til det som jeg kommer å si her, kan være det sikning for det som lustar. Jeg vet at Filippe-brevet har vært mer til sikning, og da jeg var i bibelskola i England for nå for nekvån åren siden, da ble Filippe-brevet særlig dyrabart for mer. Og tilstått her og hine brøvene, alt brøvene i Nødja Testamentet av stor tøtninge og dyrabør, og her nekv godkotten til okkon. Det er Guds falske at få fætere. Men som jeg sier, at det Filippe-brevet, og det vil si at jeg har ikke noen bestemt en tekst. Jeg husker meg at jeg hukte jøk noen brevet. Det var ikke vers for vers og lengt bort fra, men jeg tar ikke akkurat bråte her og her og det. Men Paulus, han begynner i hver eneste brevet, hese helsene, nøye ved vitikon. Så la meg begynne hese løtene, eller dette sjånvarsmøte vi helsene til Paulus og i brevene som i vers 2 og i kapittel 1. Kan han sier, «Nøye ved vitikon, og frier fra gode, feir okkara, og Herren Jesus Krist». Ja, men la meg kanskje si noen år ut fra hesten her. Det har vi gjort så mange ganger før. Hetta her ein vanlig helsan, hvis vi to hykkur og jøknum brøv Paulus her, i Nødja Testamentet, så legger du merke til at han byrjar brøvene vi hesare helsanen. Og hetta var ein vanlig måte at helse på ta så la seg, da han sier fri over vitikon, til en jødisk helsan, nøye over vitikon, meire en greske former at helsa og på. Så Paulus teker hesar her, kunne vi sia, hesar vanlige dagligdags helsenar, som kanskje fyrir mange ikke høtte nekka særlig en tøtning, eller så mange bare søtte av vana, som ikke så mange av okkon, tror vi kanskje sia at Jesus vil vitte her. Spørningen hvordan jeg mener vi vitte, og jo til mange av oss som mener virkelig nekka vitte, men til ikke i oss til mange som bare sier det av den gamle vana. Men tror jeg Paulus veler at sige hese helsanene, byrja brøvene vi hese helsanene, nøye ved vitikon og frie fra gode, feir okkara og Herren Jesus Kristi. Så det virkelig nekka som han mener. Så det samstundes ein bøn som han, ein bønar innskjø, ein bøn som han byr fire godsfalkje, og fire teimen som leser brevet, at nøye gods og frie gods må være vitikon, fylgja tikkon. Det som, her ikke talan om til nøye som vi får til endeføying og til frelse og fyrirgjøving syndana. Det ikke tannøyen som man husker om her. Ok, det bare en nøye vi får fra gode. Og det heller ikke, da han sier frier, så husker han heller ikke om tannfrien som syndaren fær vi god, da han kommer og gjør sånne synd for gode, og gjør Kristus som Herre og frelsere. Tannøyen og tannfrieren av en juridisk slæge. Og det en nøye og en frier som vi får ena fer med alla,
ena med alla som da stender i Hebreera brevnen, at og det kan ikke brøyta til støvene. Det har vi akkurat støv i for gode å gjøre. Men dette som Paulus mener vi her, sier til her, det akkurat daglige tilstander. Akkurat daglige tilstander tar vi det til arbeids til dømes, eller hver vi så enn at vi må oppleve nøye gods i akkurat liv, og oppleve hans fri i akkurat sal. Her var fri i okken sjølven. Vi kunne si det på at man er i harmoni i okken sjølven. Og i Guds frie og Guds nøy. Og hverdagen til han at to et Gudsbarn. Så satt som to og et Gudsbarn. Så tørver okken nøye fra gode kvønde til å kunne gjøre, til å kunne liva i hans vilja, til å kunne være et satt Gudsbarn og i middelen til som vi liva og i middelen. Tog det at vi sjølve eier å søke seg nøye kvønde og henda frien kvønde fra gode, og som Paulus sier her, feir okkara, og Herren Jesus Kristus. La deg minnes til det, at det i jøknen Jesus Kristus, som der sitter som okkara høvesprester av tronene, av nøye hasadene, og i det aller heiligste, og bygge for okken, og det i jøknen han, at vi kunne få hesa nøye og henda frien. Det i jøknen han, at vi kunne liva i hesa nøye og hesa frien kvønde, og det et veldig rydgjødøme. Så nå har vi sagt det sinter om hesa halsanene tja Paulus. Men det som eisne godt kunne huksa med, og ja, la meg si det her anfor vi at til en veldig 4 måneder, hvis du sitter og lustar og hever Bibelen og tjater. Så at hvis du ikke hever henne, så får jeg at anbefale deg å få fæter i Bibelen. Eller til at du hever henne at lovånene til så eisende, men jeg halte man får mer bort ur å si det vi Bibelen som bok, hvis jeg skal være helt ærlig. Så kan du følge vi i tog som jeg kommer at si. Jeg kommer at vise av disse imenske tekstene i brevene. Ja, Filippe brevet, la meg komme til beina vener. Det altså samkomman i Filippi som det dreier seg om. Dette brevet ble sendt til samkomne, og tog var det kattlet for det. Jeg tykker ikke at Paulus kattlet det endelig for Filippi brevet, men det har man gjort sentene. Og det snu finnes orden, til dette brevet var skrivet først og fremst til samkomne i Filippi, men det ikke det samme som at andre samkommer ikke eisne finner fæter av brevene. Og jeg tykker at man har kopieret, man har avritet, man har gjort nekk ved at avrite i imenske brøvene, og så sendt det videre, og så videre. Samkomman i Filippi, hon var i landsparten Makedonia, og det første samkomman som stående var av de europeiske megen landene. Paulus, han feras atter og fram her og tog, som vi det kallar for Turkije, og han har ikke planer om å fære til Makedonia. Han har planer om å fære til Betynia, som en landspastor og ligger her norre og synder Estalia, og ja, det som det kallar for Turkije, eller det som det Turkije. Men han ble av andre Guds foraver og å gjøre det. Og så får han en ærelei. Han stekker ikke opp for det om han ble foraver. Så får han en ærelei. Og så det som henter at han høyrer en av nottene at i en sjøen eller en drømme at en maver kommer til han og sier kom over til Makedonia og hjelp okken.
Hatta her er det som vi kallar for, hatta her var vi i Apostelsøvne 16. Og til her i Apostelsøvne 16 er vi sutja av samkommet Filippi ved stående. Hatta det som vi som taler pleier kalla for til makedoniska kattle. Og ta var Paulus ikke i Iva, ta var han sannfølger om hvor i han tverferna var foraver affæra her som han ville. Nu skilte han at han var til god vildi hava en affæra iver at det europeiska meinøtj. Og vi i hese parten av heimen kunne eiste være glad for det til. La det kunne takka gode fyrir hetta makedoniska kattle, tog at avvokstren av arbeid Paulusar kom langer vesteretter og langer norretter og til okkara her alai og i norra London. Paulus fer iver og han kommer til en hendabøyen som heter Filippi. Og her det var vanligt til Paulus at han får i synagogene. Det første han gjør, han kom første fyr av i sted, var å vite jødene som kom sammen i en synagog. Men her var ingen synagoga, så det har ikke vært nekve jøder i Filippi. Det skulle nok være minimum 20 jøder i en bøye, men for man kan ståne en offisielle synagoga. Men her var det nekre jødiske kvinner. Så her har vi kvinnemøte. Og der sauna oss, det var det kursier, hvis det ikke var jøder fra føyinga, så var det proselytter. Det vil si kvinner, personer som hadde vent vi fra hetningatrygg til jødatrunna av god Abrahams, Isaks og Jakobs. Hins ena sanna god. Og der hadde reglerlig, eller bønamøter nere vi en åarbakka. Hetta frakter Paulus, og han fer beina veien her. Og han talar evangeliet, han og Silas. Og her er en kvinna som heter Lydia. Og det som hender med Paulus til er at Herren leder hjertet henne opp. Leder hjertet, hun høyrer året, og hun tror årene som taler verer. Og det som hender til henne, hun er kanskje ikke klar over det, men hun teker mot evangelien som Paulus predikar, og hun vil endefødt, født av nutsjon. Hun vil en godsbaten. Hun får synda for djeving, hun får evet liv, og hun får et nytt liv. Og det er det som hender, ta i tryggven, ta i vi løyva trunne, at teka og i måter åregods, som er til livande svai. Og det er det som vi vil, som jeg vil anmenne til som lustar i kveld, hvis du ikke vil gjøre det avur. Hvis du ikke avur hever tid til imot i åregods personlig, imot i evangelien. Takk så vi trunnen og imot i evangelien hesa løtene. Det som du opplever ta er en enderføying omanifra. Så det kan ikke anna henda. Ta en menneske tror færdig av et liv. Hvert han som tror av Jesus Kristus færdig av et liv. Henda kvinnan ble født av nuttjon, og vi suttja beina veiner avvoksten i livet hennara. Hon blev døpt vid det samme, og vi suttja at det som kommer til trygg i apostelsøvne, det blev døpt vid det samme. Jeg vet ikke hva det er for avværende, og vi er kommet nå i hese senaste nekvi 100 årene, hver man bojar, ja, vi kvart og aravis, man seg døypa, og så man leder seg ångade døypa. Det skiljer jeg ikke, da Herren sier det så tydelig, som han har sagt, færdig ut, og kunnskjer evangeliet, og gjøre læresvenner, døype der, og lære der. Det er en så grei på, og døyperen er ikke annet enn en lytnesgjer og imoter Jesus. Og det er det her kvinnan gjørt. Og så gjør hun et annet. Og det er at hun bjør dem å komme inn til søyn. Hun var handelskvinna. Hun handlet ved Porsbøret,
hon har rymligvis være økonomisk velfyre, så la jeg se, kanskje mye av klassen, vet ikke, men lykka mye, 80 i hus, 80 familie, og det som hender det til at samkomman i Filippi byrjar sitt virke og i heimen og tja henne. En hus samkomma. Og så var det alle samkommer av apostlarna døven, at her var hus samkommer, og det har vært negv hus som har steg til radighet for samkommer gods. Så byrjar jeg samkomman i Filippi. Og det var altså vi Paulus. Og det var veldig omlai av 94 halvtrus, kanskje 1 halvtrus, her er lei, omlai av halvtrus etter Kristus sjølvand. Så ganger tøyen, og da genga en 12 år, og Paulus, han sitter i fangsle i Rom. Han enda i Rom, han skjeit sånne sak, eller appellera i sakene til keisaren, eller for hagstarat, kunne vi sige, og tog måtte han fære til Rom, og standa anlig til anlig ved keisaren her, og her kom han å sita i fangsle i 2,5 år, eller her alai. Men her hei han da ikke så ringt som så, han hei gåar omstøver, så la seg skilja, at vinnfolk tjonen og kjenningar og folk er samkommen her i Rom, og folk kunne komme til Rom fra øren samkommen, og de kunne vidja han. Og det var nek som kom og vidja av han, og som han undervurste i åregods. Og han er eisne mølager her i fangselen å skriva åregods nyer, å skriva noe brøv. Og han skriva i 4 brøv, men han sier her. Og det er brøvene som vi kallar for fangselsbrøvene. Og det er mellom annet Filippi-brevet, og han skriver i Kolosse-brevet, han skriver i Efesos-brevet, og han skriver i Filemon-brevet, men han sier at hese 2 årene i fangselig her. Så han utnyttet i tøyene godt og rett, og Paulus kunne haft vært ometallige harmer til at han sier her, tøy, at nå har jeg ikke mulighet å feres rundt. Han sa høveskall til å feres rundt i romararujenen og vinne mennesker for Kristus og grunda samkommer alle mulige stedene her som han kom. Det har han gjort, og det har han framvist planer om å gjøre. Men nå ser han i fangslet, og landtjaver kunne ånga vi fære, og i meira enn 2 år. Men han brukte mulighetene her. Han vittna i for teimen for fengavørene som var her, så les at vittnesbord om Jesus nådde enda helt opp til familiene, husarhaltet til keisaren, hokstykken en gang. All løyvakten visste hvor som avren var, visste hvor han satt der. De visste at han satt ikke til at han hei vært rånsmaver og gjort noe kriminellt i Jerusalem eller i Israel. Men han var her til han tro av hin vannvirda Jesus og Nazaret at han var Kristus, oppad risen og var Kristus. Tog sett han her. Udelukkande vekkende evangeliet om Kristus. Og han får skriva, og i jøkken til som han skriva i, nådde han ometallige nekv. Hukkstykken til, enda den der og der, oppe i jøkken seg her senaste 2000 årene, her var vi lise hese her brøvene, Filippi-brevet, Efesos-brevet, Kolosse-brevet, Filemon-brevet. Vi da var lise deg, vi da har nekvar taler ut fra hese brøvene, brøvene som han skriva i, men han sier begrensaver, avmarskaver, og i fangsle i Rom, og hoksa i, kanskje, vær frastar og for det hoksa, det er erkelig at det ikke kan ferast av synder meir. Følte kanskje til at tøyen tjonen var bortespilt, men det var en så sannelig ikke.
Det et som jeg kunne huske om at vi gjør det. Og det var til at vi gav kvarjon til 4 kapitler, og vi gav hesen kapitlen en iveskrift. Og det gjør jeg tog at basere på et avskriftssted i kvarjon kapitlet, som meine et liglavers, et liglaår ut i kapitlet. Kapitel 1. Her kunne vi seta hese iveskriftene. Kristus okkara loiv. Kristus okkara loiv. Nå skal jeg si der hva det for ørende og jeg husker om her. Og det kan vel være at du langt jo funnet det ut i sjølver. Hva det for ørende, hvis du vel inne i Filippi-braven. Det var vers 21. Her stender, «Tog at liva mer Kristus, og deien vinningur. Tog at liva mer Kristus, og deien vinningur.» Vers 21. Iveskriftens kapittel 1, Kristus okkara loiv, eller loiv okkara. Tog at liva mer Kristus. Tja Paulusen værte av sonnen såleis, at det var ikke anna som hei nekkan tutning og som talte nekka som helst og i hans løyve, utan hettar, å komme å kjenne Jesus betre og betre og å kunne kunngjøre evangeliet og vinne mennesker for i Herren. Det var det som talte til honom. Paulus kunne godt si det som en høgt virtur og høgstandande teologer, godfrøyinger, og i Jerusalem, og i Sanhedrin-ranen, og så videre, og nåtte nekva respekt fra falskene, og alt det. Det kunne han godt. Men han sier eisen i Filippi-braun, at det som var mer vinninger, det har vi for det råkner som avfall, som skaden, for Kristus har skuld, for jeg kommer å kjenne Kristus enn og betre. Paulus var et brennig offer, atler som han var, atlan dagen, hver eneste dag, og i hans løyve, 24 kunne vi sige. Og for han var Kristus alt. Jeg setter meg fire, sier han, ikke høyre næka anna i middeltikkere enn Kristus og han krossfestet. Og tog det han kan sige, at løyve kommer det Kristus. Kristus mitt løyv. Hinn oppatte ristne Kristus, livande Kristus, som der sitter i himmelen, han mitt løyv. Og tog det at Paulus kan lette at rett, og deien vinninger. Verleggene til han, at han, hvers løyv Kristus. Alt som hava finnje Kristus inn i sitt løyv, som Kristus bor i, som født av nødjon, og som endefødt og blev en godsbad. Alle godsbad kunne sige at deien mer ein vinninger. Tøy, kvitt her, tøy, verleggende hesen, at ta et godsbad døyr. Og det her var vi skriften at han fyr. Det sutja vi i tøyelige og i korintbrøvene. Ta ein tryggvande, ta et godsbad døyr, likamlige altså. Og i tøy løtum, ta flyter salen og anden ur likamen, likamen som bare et kjalt, et hus, om så kan sige. Ta byrjar til at råtna. Anden og salen kunne ikke, de kom ikke under råt, men de flyta ur likamen, og heim i dørtena, heima tja gode, og sambar skriftene
tannsalen heima til gode i fotlare bevusstheit og bojar etter oppreisnene, bojar etter teimen som er etter av gjørende, enn tei eisne koma, annakvart og jøgnen deian, etter jøgnen oppreisnene. Tui det at ei godsbad kan sia at Kristus mot liv, at liva med Kristus, og deien vinningur. Vi høyra som regel at jeg vil sitera i kyrkjegæren, ta i kistan sett ni gravsett, og Jesus og Johannes 11, at jeg i oppreisning og løyve, han som tror av meg skal liva han så døyr. Hatt det til, som grundarleie, Jesus ekne år grundarleie under åren Paulus her, at liva med Kristus og deien vinningur. Første kapittel, Kristus okra loiv. Så har vi annan kapittel, eller kapittel 2. Her kunne vi se det hese iveskriftene, Kristus okra sinnalea. Kristus okra sinnalea. Og her det vers 5 i kapittel 2 som taler om dette. Her stender «Sama sinnalea ver i tikkun som vær i Kristus Jesus». Jeg trykker at dette verset og hese setningen her, dette år i her «Sama sinnalea», at dette kan takas som et ligla vers, som et ligla år, som et ligla ørende, en ligla setninger. Sama sinnala ver i tikkun som vær i Kristi Jesus. Og da Paulus har sagt hattar, så fer han ut av nasto versen fra vers 6 og 9 etter, og gjev okkur en lysing av Kristus. Og her får vi til som vi kunne kalla for kristologierna, lærerna om Kristus. Ta høvus lærerna om Kristus. Men her sutja vi det som tar lysing som Paulus gjev okkur her av Jesus, hansara eimjuka sinnala. Medan han enn vær god, så rokna han det ikkje såleis at han skulle behalda det som så. Men han gjør det av at forlata lukka som tann tilstanden. Ikke til at han gavst av være god, men at ikke føra seg fram som god og i et avstøyarskai, men han vær her av gjørende. Han gjør det av at forlata himmelen for å komme her av gjørende, og han gjør det av at bliva eins og vid, at bliva føtter inn i enda heim, eins og vid, og bliva menneskelyker, og meir enn til at vera lujen, lyka til krossdeian. Så han kom her til gjerrar vi einon endamale, og til vær ikkje bæra at oppfylla lovgods, men han kom vi einon endamale at vera hitt syndafruja, lydaleisa lamgods, som leier seg av altare som båd for synder folksins, løyen til krossdeian. Det var det som Jesus gjør. Og her vi sutja vid ein totalan eimjugleika. Og til hettar som fyrirmynden til ein kvar en godsbatne, standarden, da det kommer til eimjugleika, eller at hava et eimt sinnale, et eimjugt sinnale, et spekfurt sinnale. Sama sinnale vær i tikkun som vær i Kristi Jesus. Han som vær god og god. Han sier seg undan hesen her i tøyarskai, fyrir at gjøre seg okkara tænare, så han kunne bjarga okkon. Lat okkon heva vid komme ungandu opp til hesa hattena, eller vi kommer ungandu at heva hansara sinnale av en fullkomna nått. Men hvis Jesus okkara lega som okkara staunhald, hva det sinnalene vi vujtjer,
og eimugleikan, så kommer vi rymelig lengt. Og så trykker vi at det en framhaldande prosess, tilgang, kvante i okkara løyve. Og vi sutja det ikke, men ånder sutja det, at i okkara sinnaleie løyjast vid Kristus. Hvis vi hugsa okkur så kjenner vi det man sier, og det trygger to sier reisende, at vi kjenner mennesker som vi kunne si at de ber på og er preget av sinnaleie og frie og eimugleika og spekføre Kristus er. Hvis vi kommer til kapittel 3, så har vi eisende en evigskrift her. Og det Kristus okkara mål. Kristus okkara staunhald, okkara mål. Og det vers 14. Her leser vi i kapittel 3. Men atjeri, jeg gløymer det som atanfor ratte meg etter tøy som frammanfor og stevne måter malenon til sigerslønene som god av hattene hever kattlokken til og i Kristi Jesus. Paulus tåsar malet her, han tåsar her sigerslønene, men dette alt og vi Kristus. Kristus eier å være okkara mal. Han eier å være han som vi fokuserer på. Han eier å være han som vi hitja fram imot, og som vi støvna fram imot, og som vi gleder oss til at skulle møte en dagen i luftene, ta han teker oss heim, etla som vi skulle møte den dagen, og dagen kanskje kommer etter oss. Og vi må minnes til at i samband vi hettar at det var Kristus som mål, så en sigersløn knytt til det. Og god fer at djeva sånne bøtnen løn, og sigerskransar og sigersløner fire kvosseleies, og vi var husast vi okkara andalige løyve her av hjørene. Og tog eier til å være okkara omsorgan at vi liva såleis, at god kan og fer at djeva okkon sånne sigersløn ta vi koma heim, og sånn sigerskrans ta vi koma heim i himmelen. Tog verre, sutja vi til at i Korintbraven, jeg halde det 4 Korintbrav, kapittel 3 også, men lukka meg ikke, men ikke akkurat nå, tog verre sutja vi til at av her som denon ta god for at ta Jesus for å røyne okkara versk. Og det var bare godsbøten som kom fram for tann dagen, tann lønarstål og domstål Kristus er. At ta vera da flere godsbøten som får oppleva til at nek at det ikke hadde brent opp til det få ikke til løn som Herren ville give dem, men som det stender det skulle sjølve blive frelst, men som jøknen eld. Hva det som merker at men let dere liva såleis at God kan at tog deg vi glede djeva okkon sunna løn og sunn sigerskrans og sunna sigersløn. Og så det kapittel 4, den sørste kapitlen. Iveskriften som vi kan se det her Kristus okkara styrke. Og det vers 13. Dette velkjent vers. Kan jeg sende at alt jeg mentor i hånden som gjør meg sterska. Alt jeg mentor i hånden som gjør meg sterska. La dere røyna god, røyna Jesus frelsar okkara, og jeg som lyften.
Lad okon okkara dagliga løyve, teka han upp på åren, her så vi føler okon veik, lad okon allikevel støye ut, her så vi føler okon veik, støye ut i trunne, og sier vi Herren, to har sagt, at i tær, at alt mentur i tær, og i tær stersker, så støye ut i dette her, ferdig å gjøre dette, og ferdig hesa leiene, hver en sånn og i trunne av te og tryna styrst. Og i iverst anga løti og at bei og to ville oppliva at alt elementer i honom som gjør meg sterska. Nå har vi og hvordan nevnt alla 4 kapitlarna, givet dem en ötlun iveskrifter, og lyse eit ørende i hver kapitlet som i ötlun føren eit tuttningar mykje ørende, som kallar for et ligle ørende, og i hesson kapitlen. Men så har vi eit ligle år at træt. Men nu er det kapittel etter, så hva gjør jeg vi til? Og det året glede. Det stender godt nok i kapittel 4. Det er ikke det. Og i det siste kapitlet. Men det året setter jeg som iveskrift over alt brev. Ikke bare kapittel 4, men over alt brev. Og det er et som jeg skal nevne her, og det er det, at året glede, ena stedene kommer året glede 4 som vil året glede omsett til raus, men det er det samme året av frommalen. Hetta året, dette begrepet glede, det kommer 18 ferinar 4 og i hesson stutta brevene. Det kommer 4 og i ötlun 4 kapitlen. 5 ferier i kapittel 1, 6 ferier i kapittel 2, 1 ferier i kapittel 3, og 5 ferier i kapittel 4. 18 ferier kommer da 4. Og verleggen han at gleden, glede, hun betyr så å møte en negv i tøynen og møynen liv. Og vi som frelst vi eier ergang til en særlig glede, en glede som bunden til Kristus, som har sin opprona i sjálvan himmelen og i året Guds. Og Nehemia sier, eller i Nehemias her leser vi, at gleden og i Herren styrke tikkere, og ta vita vi av erfaring, at ta vi dere glede, så fører det eisene et avhaltende og en styrke viser. Det ligger hese elementene litja ui gleden. Tog gleden så tutningar mykje. Og Herren sier her i vers 4, i kapittel 4, han sier, gledest og i Herren alltid, atter sier gledest. Hatta verset her, det 4. verset i kapittel 4, hatta et likla vers, et likla år, og hesson breven, og i Filippe breven. Og verleggen i hesson at Kristus okkara liv, Kristus sinnala Kristus her, som var iveskriften i kapittel 2, i okkara dagliga degi, og Kristus okkara mal, som iveskriften i kapittel 3, og Kristus okkara styrke, som iveskriften, som settes med iveskriften i kapittel 4.
det her så fyra sannleikene, en vereleitje, og hva sier, en rymelig vereleitje, folk kommer være ved omgang, og i tøynen og møynen gjerandes løyve, så vil hattar eisene virka til andalige. Kristus har glede i okkara løyv. Nu har vi langt tåsa så langt, men jeg kunne ganske nevnt akkurat atræt allikevel. For at det kapittel 1, der kan en lytla løte atræt. Til kapittel 1, her leser vi i vers 5, altså i kapittel 1, her i årene, at jeg takkje gode fire, at tid lyga fra fyrsta degi og til nu, har haft samfella vi med, og i arbeiden fire evangeliet. Her sutja vi at han nevner evangeliet. Og det som nok så interessant, jeg skal nevne til Arne Slutt. Det som nok så interessant til at året evangeliet kommer fire ikke færre enn 90 feringer i hesson brev. 90 feringer. Så at brevet så at evangeliet nekka som Paulus hugsar om. Og ta nå at det her evangeliet, året evangeliet kommer 4 feringer i hesson brev, så det i imeskun samanhengun. I imeskun samanhengun at det var nevnt. Ikke alltid i sama tutninge, eller ikke hverja fer i sama samanheng. Og det nok så interessant, at her skal vi lukka fer og hitje etter, og så skal jeg færa at vera liur. Her i vers 5 sier han, og i arbeiden fire evangeliet. At det har samfunnet med i arbeiden for evangeliet. Og da Paulus sier i arbeiden for evangeliet, så mener han rett og slett vi at han har kunngjørt evangeliet. I hans arbeid at kunngjøre evangeliet om Jesus Kristus, her som han kommer fram. Det arbeid i evangeliet. Og han takkar samkomne og i Filippi at jeg har haft samfella vi han og i sin arbeid, og i det evangeliske arbeidet, og det som det merker at jeg var stole honom, bare i forbønn og vi praktiskere hjelp, og så vi Og i vers 6, her nevner han atter evangeliet. Her sier han, ta og verje og stedfeste evangeliet. Paulus ikke bare prætikaje og vittnaje om evangeliet, vittnaje om hvordan han kom til trygg, men hans leikloter var eisende rent, hva skal jeg si, ja, teologisk, at verja og stedfesta, bekrefta den evangeliske sannleiken. Og det måtte han gjøre, så han ble utfordret og konfronteret for at han er av jødiske lovlærere, som rønte å tale imot i honom om at hessen Jesus ur Nazaret var ikke Kristus. Han var bare Jesus ur Nazaret, timbermannasoneren. Han var ikke Messias. Og for å kunne svære tog atter, for å kunne være
apologetiskur, om man så kan säga, verjande. För att kunna verja sig emot slukon avloppen, så kravde man at man hei rymliga gåan kjennskap, kunnleika og vitan gamla testament. Og var det nekar som hei til, så var det Paulus. Han kjente gamla testamentet ut og inn, og sannleiken til han at han ble frelster og fikk heila i andan. Ta så han plutselig Kristus i gamla testamentet. Det gamla testamentet talar allt som det om Kristus. Og ta så han Kristus av hverjare søye i gamla testamentet. Og han kunde for jødenen vi gamla testamentet tar høtte til skriftene, tar kallar det ikke for gamla testamentet, men tar gjør vid, men det somme skrifter som vi kallar for gamla testamentet. Og Paulus kunde fære i jøkken gamla testamentet, visne jødiske teologen, og vise dem av hva det stod i gamla testamentet, og så kunne han peke av hvordan Jesus, hesten Jesus og Nazaret, hvordan han oppfylte de messianske profetiene om Messias. Hvordan han oppfylte det vid øren han måtte være Messias. Til dømes Isaias 3:3. Således har han rønt å stedfeste og prekva evangeliet. Og her heier Paulus en særlig oppgave og en særlig nøyegave at gjøre. Jeg tror at Paulus var den fremste av apostelen til at gjøre just at det her. Og så i vers 12, kommer at inne på evangeliet, jeg vil at de skulle vite brøver at det som hever vært fire, hever heldig være evangelien til fremme. Her tåser han at det som han hever utfire hever vært evangelien til fremme. Og hva er så det? Jo, han sa det første oppliving i Filippi. Men det som han sier til her, det som han sier til her, det som vært mer fire, altså det at jeg enda vår i fangsle, det har ikke vært noe forring som det har ikke vært noe forring for evangelien, men det har vært evangelien til fremme, sier han. Til fremme. Hvordan har det vært evangelien til fremme? Det har vært evangelien til fremme på tammaten at all løyvvakten, all vaktar skiften i her, hese 2,5 år han sier her, her har vært nekvar løyvvakter, nekvar personer til samans. Hvert det eneste løyvvakter skifte fikk jeg vite fra Paulus om Jesus Kristus, og hvor han sier her. Og det gikk helt opp til husarhaldet, som vi sier i Jane, til keiseren. Det har vært evangeliet til fremme, og eisen er ikke annet, sier han. Han sier at og av til at jeg sitter i fangslet, så det nekve brøver som har finnet dirve av pratika evangeliet. Så det suttja hvordan i Herren, hvor jeg styrst i Herren gjør meg så at jeg finnet dirve. Det har ikke haft dirve, men nå tar suttja og høyre, og nekker av hestene har vært vidtja med, sier Paulus, og tar finnet enn mer dirve til av pratika evangeliet. Så ta hver evangelien til fremme av Paulus ble setter i fangsel. Så kunne vi lese videre her, og i vers 16, Heser til av kærlega, vidande at jeg setter at verja evangeliet. Her kommer man alltid inne på det her, at verja evangeliet. Men det er ferdig det neste, vers 22 i kapittel 1. Her leser vi tverfinner om evangeliet. Han sier vers 22 i kapittel 1, Ber skal det liva løyvtekkere som høskande evangeliet Kristus er. Her så vi evangeliet sett i et annet sammenheng atter. Og til det her høskande. Verleggende han, det ikke bare å stå fram og vittna om sine frelser, vittna om Jesus og pratika evangeliet, men det må standa et løyv, et høskande løyv, 18-4. Bæg ikke hånden som pratikar, og eisne ikke samkommende som held. Hvis jo i samkomman og han som pratikar evangeliet eikjender av
en oregleligen andaligen løyve, en oregleligen, osømeligen løyve, så vil det råpa så hardt at hans evangeliske bådskaper høyrest ikke. Så folk til som lusta vil jeg sette det i relasjon til det som det suttja oi og vi og høyra oi og vi hans løyv. Men tann personeren som pratikar evangeliet fullkommer vera vid ångandøy, vid fettla fra tøy til æra og så videre, og veik, men en personer som eikjentur av sinnalegi Kristusar, eikjentur av ætbore Kristusar, eikjentur av Kristus i det stora og heila, fullkommer vera vid ångandøy. Tann personeren, honom lurta folk etter, ta i han pratikar evangeliet. Han vinner respekt i middelen folk, ta i han pratikar evangeliet. Som Paulus sier her, bær skulle liva løyvtikkara som høskande evangelien. Og så sier han her, og i endan av vers 20, la dere lese alt verset, for at om nå kommer og suttje tikkun, eller fraværende, kan få høyre om tikkun, at det standa fastur i ein anda, så til vi eine sal, berja saman fyrir trunne av evangeliet. Hetta vi evangelien til eisne næka som vi eier gjerra og vera samt om a gjerra. Vi eier standa saman som ein maver a kunnkjera evangeliet. Og ta trykk vi at det La dere teka og så i kapitel 2 her så gjør vi evangeliet fyrir og fyr, nevna fyrir kjent og fyr, kapitel 2, vers 22, men rønta troskap hansara, kjenna tid at ein så bad tjene fægesønnen, hever han tant vi mer ui evangelien. Hetta her er Timotheus, og her sutja vi den mann, Timotheus, en unga mann, i forhold til Paulus, som hever stola og hjalt Paulus og i hans tjenest for evangeliet. Og det som verleikner i hesen, at det er nekver tjenarar ute i det, som ensamantler, og som hadde yngst og råpa etter at anker må komme, og stand under linje av dem, og hjelpa dem, og jeg ser tjenestene, at kunnkjera evangeliet. Hadde kanskje neka som vi eisene kunne hukse om, og eisene skulle bia fyre. Og i kapitel 4 og vers 15, her sørger vi at evangeliet blir nevnt for nødgjende fer. Nei, kapitel 4 vers 3, for 8. fer, vers 3, kapitel 4, ja, jeg beder vi, to som er røtten bert navnet sin sykos, kom time til hjelpar, til det her var strutt sammen mer og evangelien. Her sørger vi atter nekka personer og jeg var stola Paulus og i evangelien. Og så har vi vers 15, hver evangeliet vil nevnt for 19. fer. Og her det, tid vidar jo eisne sjálfur, Filippe menn, at det første tog evangeliums, da jeg får av sted ur Makedonia, hei ungen samkomma rokning vi med givet og måtidje, utan bærs tid. Her skiber han til det første tog evangeliums. Her skiber han til togina. Ta og evangeliet kom av første tog til Filippi, og ta i Lydia og fengavaktaren, og mange andre tok imot evangelien, og samkomma var stående. Det det som man huksar om. Og nå han i ende. Du kan eisne huksa om til tøyina for stitt eller lange tøysøyane. Ta i to togst i måte evangelium. Det første tøy evangeliums i tøyne liv. Hvordan var hun eikjent? Var hun ikke eikjent av hæson at du brente for evangeliet? At du brente for hæson at vittna for øren om frelsene som du har funnet i Kristus. Var ikke eikjent av tøy, og så kanskje, som årene djinko, så kanskje du kølner meir og meir i hæson. Så vil bøn må være, vent atter til den første karlæga som du heier, og i fyrstane, da du togst
og opplevde evangeliet, og tror vi av evangeliet. Til her som vi må være, og til her som vi må komme atter, om vi er rikjen fra tog. Og vi tar tendens til å reka bortfra, men det eier vi ikke gjøre. Det Herren har bruk for okken. Han har bruk for evangeliskon vittnesboren, evangeliskon vittnen, som vil vittna om han og ber evangeliet videre. Vi tar med nøyegaven, og Herren har vi givet okken. Skulle vi be, Herre, jeg prøver å takke til her for dette brevet, Filippi-brevet. Ber deg om at du vil lette hese avmenningene som jeg har rønt båret fram, av mot sinne og av sinne tjåken øtlån, som jeg har lusta, og som lusta i det, Herre, et la i kvöld. Og Herre, jeg ber deg om at du syknar mine landsmenn, Herre, hver endar statter, sutt til deg som er sjuk og veik, la deg oppliva tøyna gruande hånd, Herre, du er mentor. Og Herre, så ber vi for et heimon, ute i heimi, Herre, som heva det så avmetaliga ringt, Herre. Og også deg i Afghanistan, Herre, som loja, og er sin tøynebøten, Herre, sutt til deg. Kom da med det hjelper, Herre. Og jeg ber for et heimon som høgt er sett i hese landet, at du vil gjeva et heimon nøye fra tær, Herre, til å styra såleis av følge og godsfolk i landet og kan leva stilt og frialigt liv. Og takk at det stender at hjarta kongsens, hjarta forsetans er som løker i håndtøyne. Takk for det. Høyr okkara bøn for Jesu Kristi navns skuld. Amen.